Og så har du valgt, altså, som du sier, å studere i voksen alder. Hvorfor det? Det handler jo om å få en nytt påfyll, da. Å være i utvikling. Litt som jeg var inne på i sted. At jeg synes det er skikkelig givende å kunne vokse i alle roller. Og jeg kjenner at for eksempel i trenerrollen min nå, så har jeg veldig bruk for mye av det som jeg lærer på dette studiet. Og når jeg startet da, i første omgang på lederstudiet, så hadde jeg jo en tanke om at jeg tenkte at jeg kanskje skulle bli trener en gang. Og at jeg har hatt lederroller i mange lag da. Jeg kjente at jeg hadde et godt utgangspunkt, jeg hadde lyst på å bygge videre på det da. Og så var det et krav at man måtte ha et lag for å kunne ta trener 3-utdannelsen. Og da hadde jeg ikke noe lag på det tidspunktet. Så tenkte jeg sånn, ok, hva kan passe da? Som både kan brukes i næringslivssammenheng og i andre typer jobber, men også i en form for trenerrolle, hvis det blir det da. Og da falt jeg veldig for lederstudiet, og spesielt coaching og ledelse har jo vært helt perfekt kombinasjon med trenerrollen som jeg nå har endt opp med å få etter at jeg faktisk begynte på dette studiet da. Så vil jeg tro at mange som vurderer å ta utdanning i voksen alder, og som er i samme situasjon som deg, som har familie og andre forpliktelser, vil liksom stille seg det spørsmålet. Har jeg kapasitet til det her? Er det mulig å gjennomføre det? Hvordan gjør du det? Hvordan får du hverdagen til å gå opp sånn at du også klarer å gjennomføre studiet ditt? Jeg opplevde jo at det var noe av det som appellerte veldig til meg med lederstudiet som var samlingsbasert, var at jeg så at dette går an å kombinere med at jeg faktisk også har andre forpliktelser da. Og jeg har jo lært meg å planlegge ganske god på det gjennom et liv som toppidrettsutøver, og spesielt etter at jeg ble mamma da, for jeg holdt jo på toppnivå etter at jeg fikk barn også. Så jeg har blitt god til å planlegge og prioritere. Og så synes jeg det er med at det er samlingsbasert, og at det er obligatoriske innleveringer blant annet underveis, gjør at det blir en sånn kontinuitet i det. Så min motivasjon nå, den er på et helt annet nivå, fordi jeg synes at faget som jeg nå har valgt da, i voksen alder, det er virkelig noe som treffer meg, og som det er bevisste valg basert på hva jeg er interessert i, og hva jeg føler at jeg kan litt om da.